skjærgården utenfor var ypperlig egnet som båtbase. Deutsche Truppen, an Bord! Flyktinge og regjeringen forlot tidlig i dag morges. An Bord, eines der... Når tyskerne nå hadde landsatt troppen. Alle ble sett på prøve. Ingen slapp unna. Jeg heter Inga Sletten Koloen, og jeg har skrevet «Vi må ikke falle», første bind i serien «Under krigen». Hvorfor kunne det like gjerne vært britene som invaderte Norge i 1940? Da må vi se for oss hvordan situasjonen egentlig var vinteren 1940. Krigen i Europa, den hadde jo vart helt siden september i 1939 med Tyskland og Storbritannia som hovedfiender. De samme landene, sammen med Frankrike, hadde jo vært i en grusom krig bare 20 år tidligere, og derfor var det nå et voldsomt kappløp om å sikre seg strategisk viktige allianser og ikke minst områder. Og Norge erklærte seg nøytralt, men ble da fra første dag trukket inn i det her stormaktsspillet. Og i 7 måneder, fra 1. september 1939 og fram til 9. april, så prøvde England hardt å presse og lokke Norge til å gå inn i krigen på deres og Frankrikes side. Så det her var situasjonen i 1940. Norge ble rett og slett ansett som innmari viktig, rent strategisk. Og hvorfor var det slik? Det var først og fremst på grunn av kystlinja vår. Den er jo en av verdens lengste. Det er kanskje ikke alle klar over. Og så var det slik at det gikk an å frakte jernmalm ut fra Narvik. Og jernmalm, den var helt avgjørende for den tyske krigsmaskina. Man laget kanoner, båter, tanks og så videre med jernmalm. Det er det korte svaret. Men det her må jeg utdype litt. Tyskerne hadde nemlig bare 2 måter å komme seg ut i og hjem fra de store verdenshavene. Den korteste ruta, den gikk rett ut og gjennom den engelske kanalen. Men å gå der for tyske skip når de var i krig, det var jo ensbetydende med selvmord, fordi at det her smale farvannet, det kontrollerte jo England og Frankrike. Den andre ruta, den gikk langs norske kysten. Og Hitler, han var kjempefornøyd med at Norge hadde erklært seg nøytralt. For ifølge de internasjonale reglene som gjaldt, så hadde ikke de allierte lov å angripe tyske skip innenfor den norske sjøgrensa. Og dermed så kunne alle tyske skip snike seg langs denne her 5,5 kilometer breie, trygge korridoren langs hele norske kysten. Og så kunne de gå ut og inn akkurat når det passet dem. Og det verste av alt, i britenes øyne, det var at i denne trygge korridoren gikk også alle tyske skip som frakta denne jernmalmen til Hitlers våpensmier. For i Kiruna, i Nord-Sverige, så var jo faktisk noen av Europas største jerngruver. Og denne jernmalmen ble da kjørt ut til Narvik med tog, og derfra med skip nedover denne korridoren. Og Winston Churchill, han var britisk marineminister på dette tidspunkt. Han var nærmest besatt av jernmalmen og få stoppet den. Churchill la derfor tidlig fram planer om at Storbritannia, sammen med Frankrike, måtte invadere Narvik, Trondheim og andre byer nedover norskekysten for å stanse da den tyske skipstrafikken. Og faktisk, kong Haakon tok også til ordet for å gjøre det vanskeligere for tyske skip å bruke denne her 5 kilometers sjøkorridoren. Det må du forklare litt nærmere, Ingar. Ja, kongens resonemang var at når tyske ubåter og tyske miner
tok livet av masse sjømenn. Vi hadde jo en av verdens største handelsflåter, og skip etter skip etter skip ble senket. Og når tyskerne gjorde det, så kunne ikke Norge la tyskerne få en trygg korridor langs kysten. Det her måtte stoppes, mente da kong Håkon. Men han fikk ikke med regjeringen på det resonemanget, fordi at det ville jo vært et brudd på nøytralitetsreglene. Og regjeringen var selvsagt opptatt av å bevare denne her nøytraliteten. Men så er det slik da, at når man er nøytral i en krig, så må man også kunne hindre at de krigførende landene bryter og utnytter denne her nøytraliteten. Og den norske marine, den hadde alt for få og alt for gammeldagse skip til å vokte kysten og nøytraliteten vår. Og 16. februar så skjedde det som mange hadde frykta. Da mistet Hitler trua på at Norge var et nøytralt land, og den dagen da ble alt forandret. Og hva skjedde denne februardagen i 1940? Jo, da sneik et tysk lasteskip seg nedover norskekysten. Skipet hette Altmark, og ombord på Altmark var 300 briter som tyskerne hadde tatt til fange langt ned i Sør-Atlanteren i sjøkrigen som også foregikk der. Og fangeskipet Altmark, det skulle da bruke norskekysten for å komme seg ned til Tyskland, og så skulle disse her britiske fangene tvinges til å gå omkring i Berlin, vises fram som troféer for å vise hvordan Hitler seiret på alle fronter. Og britene, de hadde jo jakta på det her fangeskipet i flere måneder, og så oppdaget de det utenfor kysten av Midt-Norge. Og norske marineskip ledsaket det her fangeskipet, for det skulle jo norske skip gjøre for å passe på nøytraliteten. Men det som da skjedde, selv om norske marineskip prøvde å hindre det, så tvang et britisk krigsskip Altmark inn i Jøssingfjorden på Churchills ordre. Og Jøssingfjorden, den ligger da like ved Egersund, drepte 7 tyskere og for tilbake over Nordsjøen med de befridde britiske fangene. Og dette var jo en meget brutal krenkelse av norsk nøytralitet. Og Hitler, han fikk nærmest hysterisk raserianfall, fortell kilden, og ga straks ordre om at invasjonen av Norge skal nå skje så fort som mulig, og han satte ned en stor stab for å planlegge da hvordan det skulle gjøres. Fordi det Hitler nå så, det var at britene kunne tydeligvis gjøre hva de ville i Norge, uten at den norske marine stoppet dem. Og han ville nå sikre seg den strategisk viktige norske kysten. Og nå begynte kappløpet om å invadere Norge først? Ja, England de utarbeidet flere detaljerte planer sammen med Frankrike om hvordan de skulle invadere Narvik og andre norske kystbyer. Blant annet så planla de å bruke da krigen som foregikk i Finland, vinterkrigen, som Stalin hadde satt i gang da han angrep Finland. Og da ville de allierte bruke påskudd for å dra Norge inn i krigen ved å sende da allierte tropper gjennom Norge og Sverige og da inn i Finland. Men de allierte, de fomla så mye med de her invasjonsplanene sine at de ble stadig forsinket. For det er jo slik da at demokratiene, de jobber jo langt senere enn diktaturene. Britene rakk å minelegge noen få norske havområder 8. april faktisk 1940, men da var jo de tyske krigsskipene like ved
norskekysten allerede. Så Hitler vant jo kappløpet mot Norge. Og så kom angrepet 9. april. Ja, og det skal jeg fortelle deg om mer og mye i neste episode.